Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dag skal vi se på hva som er nytt i Outlook 2016. Microsoft har jobbet hardt under panseret med Outlook 2016. Man har gjort store forbedringer i forhold til ytelse. Outlook 2016 er nå mye raskere enn forgjengeren. Det fungerer også mye bedre på internettlinjer med dårlig kapasitet. Man har jobbet mye med for å få den mer stabile under vanskelige forhold. Man har også jobbet mye med å optimalisere søk i Outlook 2016. Så nå finner du tilbake til dine gamle mailer raskere enn noensinne. Men i dagens tips så skal vi vise dere en annen forbedring i Outlook 2016. En liten funksjon, men som sparer oss masse tid når vi sender vedlegg. For å illustrere dette smarte tipset så skal vi gjøre noe som vi pleier ofte å gjøre i en arbeidssituasjon. Vi jobber på dokumenter som vi ønsker å sende på e-post. Og vanligvis når vi skal sende et dokument på e-post, så finner vi her på filmenyen. Velger vi da deling, og vi går inn på e-post, og vi sender da som et vedlegg. Outlook starter opp, og vi skriver inn e-postadressen og sender. Dette er jo forferdelig mange klikk, og ikke noe bedre er det i selve Outlook. Der er det også ofte at man må klikke mye og leite opp filvedlegget for å legge dette til. Men nå i nye Outlook 2016 så finnes det en veldig smart funksjon. I Outlook 2016 så har Microsoft gjort det veldig enkelt å bruke filvedlegg. Fordi har du lagret filvedlegget, enten i skyen eller på din lokale PC, så husker Outlook dette og legger opp de siste brukte filen du har jobbet med automatisk opp her i denne menyen, som heter Legg ved fil når du skal sende en ny e-post. Når du klikker på den her, så finner du da de filene du har jobbet sist med. Og her ser du at jeg har lagret fredagstipsteksten min to ganger. En gang her på skrivebordet, og gang nummer to på min OneDrive. Her ser du tydelig at Microsoft skiller mellom disse to lagringsstedene ved å markere den OneDrive med en liten sky. Har du da lagret dokumentet på maskinen lokalt, så er det nå bare å trykke her, så ligger filvedlegget klart til å sendes. Hvis jeg nå velger å legge denne skykopien med, så vil Outlook faktisk sende en link til den mottakeren, slik at vi kan nå samarbeide på dokumentet hvis vi ønsker det. Kjempesmart i Outlook 2016 altså. Det var alt vi hadde for denne gang. Hvis du likte dette tipset, lik oss på Facebook og abonner på vår YouTube-kanal. Hvis du har et tips til oss, send dette til tips@ags.no. Og hvis du trenger hjelp eller support til noe, send dette til support@ags.no. Vi ses i et annet tips.